Ok, men nå har alle satt seg, så kan vi vente til det ikke det litt død tid, kanskje? Eller brenner dere av lengsel for å høre dikt? Ja, dikt, det greit, det greit. Vi begynner med en ode til diktboksen, som da heter diktboksen. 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 Takk til Elin. Ja, og så tenkte vi at siden nå de som lagde den diktboksen, de har skrevet noe i binære koder foran der, hvis dere ser det. Og vi tenkte at vi kunne kjøre en liten konkurranse på det. Så hvis man har forslag til hva man tror står i binære koder på diktboksen, så kan det leveres til diktboksen. Ja. Ja. Yes. Da diktboksen igjen stort sett tom, så litt sånn underveis, så er det lov med påfyll.